Hei, Erik. For en flott kikkert du har der. Hei, Ingrid. Takk, jeg har nettopp restaurert den. Virkelig? Den ser jo veldig gammel ut. Hvor fant du den? Den tilhørte bestefar. Vi fant den på loftet hans. Å, så spennende. Var det mye arbeid å reparere den? Ja, det tok oss flere uker. Mye støv og rust. Men det var gøy å gjøre det sammen med bestefar. Det kan jeg tenke meg. Hvordan lærte dere å gjøre det? Bestefar er veldig flink med gamle ting. Han viste meg alt. Han må ha mye kunnskap. Er han interessert i astronomi? Ja, han elsker å se på stjernene om natten. Så hyggelig. Har du brukt kikkerten etterpå? Ja, vi så på månen forrige uke. Det var fantastisk. Så gøy! Jeg har aldri sett planeter gjennom en kikkert. Du kan gjerne prøve den nå. Det er lett å bruke. Virkelig? Takk, det vil jeg gjerne. Hvordan fungerer den? Kan du vise meg? Selvfølgelig. Du ser gjennom okularet her. Så justerer du fokus med denne lille knappen. Aha, jeg ser. Bildet blir mye tydeligere nå. Denne kikkeren er fra 1960-tallet, faktisk. Oi, så gammel. Historien bak er jo spennende. Ja, bestefar kjøpte den da han var ung. Har han noen morsomme historier om dem? Han fortalte at han pleide å se på fugler også. Så han brukte den både om dagen og natta? Ja, det stemmer. Det er en kikkert for mange formål. Det er flott. Jeg liker gamle ting med historier. Jeg også. Det føles bra å gi dem nytt liv. Du og bestefar gjorde en super jobb sammen. Takk, Ingrid. Han er veldig stolt av arbeidet vårt. Jeg vil gjerne lære mer om stjerner en gang. Da inviterer jeg deg neste gang vi ser på himmelen. Hei! Er det virkelig deg, Ingrid? Så lenge siden! Hei, Erik. Jeg kan nesten ikke tro det. Hvordan har du det? Jeg har det bra, takk. Og du? Det går fint med meg. Mye har skjedd siden sist. Ja, tiden flyr. Hvor jobber du nå? Jeg jobber som lærer på en barneskole i Oslo. Så spennende. Trives du i jobben? Ja, barna gir meg mye energi. Det er veldig givende. Har du flyttet til Oslo nylig? Nei, jeg har bodd der i 5 år nå. Jeg savner av og til Trondheim, da. Trondheim er flott. Jeg bor der fortsatt. Åh, heldig. Er familien din også der? Ja, kona mi og barna elsker byen. Så koselig. Hvor gamle er barna dine nå? Emil er 7, og Nora er 4 år gammel. Tiden går raskt. Har du noen nye hobbyer? Jeg begynte å spille fotball igjen, hver lørdag. Det høres gøy ut.
Jeg maler litt på fritiden. Maler du landskap eller portrett? Mest landskap. Norge har jo så vakker natur. Enig. Mange turister kommer for fjordene våre. Ja, spesielt Geirangerfjorden er veldig populær. Har du planer for sommeren? Kanskje en tur til Lofoten? Har du vært der? Nei, men det står på ønskelista mi. Du burde. Midnattssola der er helt fantastisk. Det tror jeg på. Har du holdt kontakten med noen andre? Ja, jeg møtte Maria for noen måneder siden. Så hyggelig! Vi burde ha en liten klassefest snart. God idé. Hadde vært koselig å treffes alle igjen. Skal vi bytte nummer, kanskje? Ja, det vil jeg gjerne. Så hyggelig å se deg igjen, Erik. Hei, Ola. Jeg vil kjøpe min første grill. Kan du hjelpe meg? Hei, Ingrid. Ja, gjerne. Har du tenkt på kull eller gass? Nei, jeg er ikke sikker. Hva er forskjellen egentlig? Kullgriller gir mer røyksmak, men tar lengre tid å varme opp. Gassgriller er raskere og lettere å bruke. Hvilken er lettest å rengjøre? Gassgriller er vanligvis lettere å vaske etter bruk. Er det vanskelig å tenne en kullgrill? Det kan ta litt tid, men det finnes tennvæske og opptenningsblokker. Må jeg kjøpe mange ekstra ting til en grill? Du trenger en grillbørste, kanskje et grillsett og beskyttelseshansker. Hva med sikkerheten? Er det farlig? Det er viktig å ha grillen på et stødig underlag, alltid. Hold også barn unna, og bruk aldri grill innendørs. Hvor lenge varer en gassflaske, vanligvis? En stor flaske varer jo stort sett mange grillinger. Kan jeg bruke grillen hele året? Ja, mange nordmenn griller både sommer og vinter. Må jeg dekke til grillen når det regner? Ja, det er lurt med trekk for å beskytte den. Jeg ser noen har termometer innebygd. Er det viktig? Det hjelper å kontrollere temperaturen bedre. Veldig nyttig. Er det dyrt å kjøpe grilltilbehør? Noen ting er rimelige, andre litt dyrere. Det kommer jo an på kvalitet. Hvilken størrelse bør jeg velge? Tenk på hvor mange du pleier å grille for. Ofte bare familie, kanskje 6 personer. Da holder det med en mellomstor grill. Er det typisk norsk å grille pølser? Ja, nordmenn elsker pølser og koteletter på grillen. Har du et favorittilbehør å anbefale? Maiskolber er kjempegodt på grillen. Hvordan tar jeg vare på grillen etter sesongen? Rens grillen godt og oppbevar den tørt om vinteren. Tusen takk for all hjelpen, Ola. Bare hyggelig, Ingrid. Gleder meg til grillfest hos deg. Du er selvfølgelig invitert til å prøve den første gangen.
Hei, venter du også på barnet ditt fra svømmekurset? Ja, sønnen min, Erik, er inne i bassenget nå. Så hyggelig. Datteren min Anna elsker å svømme. Hvor gammel er Anna? Hun er 8 år gammel. Og Erik? Erik er 6. Han startet akkurat på skolen i år. Så spennende. Liker han skolen? Ja, han liker særlig musikk og kunst. Men matte er ikke favoritten hans enda. Det er ofte sånn. Anna liker naturfag best. Det er bra. Lærer de å svømme på skolen også? Ja, barna har svømmetimer en gang i uka. Det er viktig her i Norge med svømmeopplæring. Helt enig. Mye vann og mange innsjøer. Planlegger dere sommerferie ved sjøen? Ja, vi skal til Kragerø neste måned. Vi leier en liten hytte ved vannet. Det høres veldig koselig ut. Vi vurderer fjellet. Kanskje Geilo. Fjellferien er også herlig. Masse frisk luft. Men det er litt vanskelig å organisere ferie. Ja, ofte jobber man, og barna har aktiviteter. Vi deler på å hente og bringe med en annen familie. Smart. Vi samarbeider med naboene våre også. Hva gjør dere etter svømmekurset vanligvis? Ofte må vi rett hjem til leksetid. Sånn er det hos oss også. Litt travelt, men koselig. Det er godt å se at barna trives med aktiviteter. Helt enig. Det gir dem vennskap og selvtillit. Forresten, visste du at Norge har mange svømmeklubber? Ja, det er veldig populært, spesielt om vinteren. Nå er kurset straks ferdig. Lykke til med ettermiddagen. Takk, dere også. Vi ses kanskje neste uke? Ja, det håper jeg. Ha en fin dag. Hei, Ingrid. Hvordan gikk din første dag på jobben? Hei, Erik. Det gikk faktisk veldig bra, takk. Så bra å høre. Var du spent i morges? Ja, jeg var litt nervøs da jeg kom hit. Men alle i teamet var så hyggelige og hjelpsomme. Hva slags klær valgte du i dag? Jeg tok på meg en blå skjorte og svarte bukser. Jeg ville se profesjonell ut på den første dagen. Du ser veldig profesjonell ut, faktisk. Takk, det var hyggelig sagt. Hvordan er arbeidstimene her for deg? Vi starter 8:00 og slutter 4:00. Det passer meg fint, for jeg liker å stå opp tidlig. Spiste du lunsj i kantina i dag? Ja, jeg spiste sammen med teamet mitt. De fortalte litt om norske matvaner på jobb. Ja, brødmat med pålegg er veldig vanlig her. Det var litt uvant, men jeg liker det faktisk. Hvor mange er dere i teamet ditt? Vi er 5 personer. Alle er veldig vennlige.
De har jobbet her lenge og kan mye. Så flott og erfarne kolleger rundt seg. Ja, det hjelper meg å lære raskere. Er det noen faste vaner på kontoret? Vi har kaffepause klokka 10 hver dag. Jeg prøvde norsk kaffe for første gang. Kaffe er viktig i Norge. Nordmenn drikker mye kaffe. Ja, jeg hørte det. Jeg liker smaken godt. Vi snakket mye om sport og været i pausen. Det er så vanlig i Norge å snakke om været. Alt i alt føler jeg meg velkommen her. Det er godt å høre, Ingrid. Velkommen til oss. Hei, for et vakkert sted å gå tur. Liker du stranden? Hei. Ja, jeg elsker sjøen og vinden. Jeg seiler ofte her. Ja, virkelig. Er det din seilbåt jeg ser der borte? Ja, det er min lille hvite seilbåt. Jeg heter Ingrid. Hyggelig å møte deg, Ingrid. Jeg heter Erik. Hyggelig, Erik. Har du noen gang prøvd å seile før? Nei, aldri. Er det vanskelig? Jeg er litt redd for havet. Det er faktisk lett å lære. Sikkerhet er viktigst. Hva slags sikkerhetsutstyr trenger man på en seilbåt? Redningsvest er det viktigste. Og tau, kniv, lommelykt. Man sier alltid hvor man skal før man seiler ut. Det er lurt. Er det mye vind her om sommeren? Ofte, ja. Vind fra vest er vanligst ved kysten i Norge. Hvordan styrer du båten i mye vind? Man må bruke roret og styre seilene riktig. Man kan redusere seil for å være tryggere. Hva betyr å redusere seil? Det betyr å gjøre seilene mindre. Slik kan man kontrollere båten. Interessant! Er det vanskelig å huske alt seilervokabularet? I starten, ja, men du lærer fort. Ord som baug, akter, kjøte. Hva er baug og akter? Baug er foran på båten, akter er bak. Og skjøte? Skjøte er tauet du bruker for å styre seilene. Morsomt. Hva slags klær bruker du til å seile? Regnjakke og varme klær. Været kan skifte fort. Hvor langt kan du seile med en så liten båt? Jeg seiler som oftest mellom små øyer i fjorden. Noen ganger overnatter jeg ombord. Det er så stille og fint. Det høres fantastisk ut. Ser du noen dyr på turene dine? Ja, ofte ser jeg måker og noen ganger seler. Liker du best å seile alene eller med venner? Begge deler. Alene er rolig, med venner er det sosialt. Kanskje jeg kan prøve å seile en dag? Selvfølgelig, Erik. Jeg kan lære deg det grunnleggende. Hei! Så mange vakre fugler her i dag. Hei!
Ja, spesielt flamingoene. Har du sett dem før? Nei, dette er første gang jeg ser flamingoer i Norge. Det er spennende. De stopper her under migrasjonen sin. Hvor langt reiser de? Flamingoene flyr ofte flere tusen kilometer hvert år. Wow! Hvor kommer de fra? De fleste kommer fra Sør-Europa og Afrika. Er dette et vanlig sted for dem å hvile? Ja, naturreservatet vårt er perfekt for dem. Hvorfor liker de dette stedet? De trives best nær grunne innsjøer med mye mat. Hva spiser flamingoen egentlig? De spiser små krepsdyr, alger og insektlarver. Det var interessant å høre. Er de trua? Noen arter er trua. Derfor beskytter vi området her. Vi prøver å holde vannkvaliteten god for fuglene. Hvor mange flamingoer kommer hit hvert år? Det varierer. I fjor hadde vi nesten 200. Kan man gå nærmere, eller må vi bli her på dekket? Det er best å holde avstand, så vi ikke forstyrrer dem. Selvsagt, vi vil ikke skremme dyrene. Akkurat. Derfor har vi også kikkert tilgjengelig. Det gjør observasjonen mye lettere. Har dere guidede turer her? Ja, vi har turer hver lørdag og søndag. Kan barn være med på turene? Selvfølgelig. Vi elsker å lære barn om dyrelivet. Hvor lenge varer en slik tur? Turene varer cirka 1 time, med guiding og spørsmål. Takk for informasjonen, Anne. Bare hyggelig, Erik. Kom gjerne tilbake igjen. Det skal jeg. Ha en fin dag videre. God tur hjem, og takk for besøket. Hei, Ingrid. Hvordan var helgen din? Hei, Erik. Jeg hadde en spennende opplevelse. Fortell. Hva gjorde du? Jeg sov i et fyrtårn, som nå er et hotell. Et fyrtårn? Det høres spesielt ut. Hvor var det? Det var på kysten, ikke langt fra Stavanger. Var det vanskelig å komme dit? Litt, vi måtte ta båt de siste meterne. Men turen var veldig vakker. Var rommet ditt rundt, slik fyrtårn ofte er? Ja, alt var rundt. Veldig koselig og lyst. Hadde du vindu med utsikt over havet? Ja, et stort, rundt vindu mot havet. Kunne du høre bølgene om natta? Ja, det var så avslappende. Jeg sov veldig godt. Var det mange gjester der? Nei, bare 4 rom. Alt føles rolig og privat. Spiste du noe spesielt der? Ja, vi fikk fersk fisk til middag. Fyrvokteren lagde mat til oss. Fyrvokter? Bor noen der fast? Ja, en familie bor der og tar vare på hotellet. Visste du at
Norge har mange gamle fyrtårn. Noen av dem er over 150 år gamle. Nei, det visste jeg ikke. Det er spennende. Vi lærte mye om kystkultur på turen. Var været bra? Det blåste mye, men det passet til stedet. Så hyggelig. Tok du bilder der? Ja, jeg har mange bilder av fyrtårnet og havet. Kan jeg se bildene en dag? Selvfølgelig. Jeg skal vise deg på mobilen min. Nå fikk jeg lyst til å prøve selv en gang. Du burde. Det er en helt spesiell opplevelse. Så mange sopp. Har du funnet alle i dag, Erik? Ja, Ingrid. Jeg elsker å lete etter sopp nå. Virkelig? Når begynte du med det? Jeg ble interessert i fjor etter en tur i marka. Hva skjedde på den turen? Jeg så mange sopper i skogen og ble nysgjerrig. En venn viste meg hvordan man plukker matsopp. Visste du at noen sopper kan være giftige? Ja, derfor bruker jeg alltid en soppbukk. Det er viktig å være sikker før man spiser dem. Hvilken sopp er favoritten din? Kantareller. De smaker fantastisk stekt med smør. Ja. Jeg liker dem også i suppe. I Norge kaller vi kantarell for skogens gull. Det visste jeg ikke. Kjenner du flere navn på sopp? Ja, for eksempel steinsopp og matriske. Mange nordmenn går på sopptur om høsten, ikke sant? Jo, det er en populær aktivitet hele landet rundt. Er det vanskelig å lære om sopp? Det kan være litt vanskelig i begynnelsen, men det går. Jeg deltok på et kurs hos soppkontrollen. Smart. Kanskje jeg også burde lære mer? Du kan bli med meg neste gang, så viser jeg deg. Det hadde vært gøy. Hvilke redskaper trenger man? En liten kniv, en kurv og gjerne en børste. Bruker du alltid kurv? Ja, plastposer kan ødelegge soppene. Godt tips. Hva gjør du med soppene hjemme? Jeg tørker ofte noen og lager mat av resten. Det må dufte godt hjemme hos deg, da. Ja, du får komme på soppsuppe en dag, Ingrid. Tusen takk, Erik. Jeg gleder meg allerede. Hei, Ola. Se, jeg har fått flere grønnsaker fra Ingrid. Hei, Kari. Hun er så snill. Hva har du fått denne gangen? I dag fikk jeg tomater, gulletter og noen squash. De ser veldig ferske ut. Dyrker hun alt i hagen sin? Ja, hun har en stor og vakker kjøkkenhage bak huset sitt. Det er imponerende. Det er mye arbeid med en slik hage. Hun elsker å stelle med planter hver morgen. Har hun alltid bodd her, i nabolaget? Nei, hun flytta hit fra Bergen for 5 år siden. Men jeg visste ikke det. Hun virker veldig trivelig.
Ja, hun er en hyggelig nabo. Hun deler ofte alt hun har. Det er hyggelig. Har du smakt squashen hennes før? Ja, i fjor lagde jeg en suppe med dem. Det var kjempegodt. Norsk mat med ferske grønnsaker er alltid best. Jeg er enig. Har du en favorittgrønnsak? Potet, kanskje? Det brukes jo i så mange norske retter. Ja, poteter er viktig i norsk mat. Ingrid dyrker også det. Hun må være ganske flink. Har du noen råd? Hun sier at hagearbeid krever tålmodighet og kjærlighet. Det stemmer nok. Det minner meg om bestemor på landet. Dyrka hun også grønnsaker da du var liten? Ja, hun hadde jordbær og løk. Jeg hjalp henne ofte. Så koselig. Jeg vil også prøve å plante noe i år. Hva har du lyst til å prøve å dyrke først? Kanskje tomater eller urter? Noe lett å starte med. Tomater trenger mye sol. Hagen din får mye lys, ikke sant? Jo, det stemmer. Jeg får sol nesten hele dagen. Da blir tomatene gode. Norsk sommer kan være perfekt for det. Best. Jeg gleder meg til å høste egne grønnsaker. Det er gøy. Kanskje vi kan lage en salat sammen i sommer? Ja, det hadde vært hyggelig, Olla. Takk for praten. Bare hyggelig, Kari. Vi ses snart ved hageporten igjen.